Ja, her står vi ved siden av en av respiratorene våre. Vi har heldigvis rikelig med respiratorer i sykehuset nå. Vi har byttet ut respiratorpark nå i vinter, og har fortsatt tatt vare på de som vi ikke bruker lenger. Så nå har vi et stort antall respiratorer. Hvor mange da? 150 respiratorer har vi samlet sett i OUS. Respiratoren står klart, nesten klar til bruk. Det som gjenstår er å koble opp engangsutstyret som vi bruker til enhver pasient, som ligger da klar hengende på en pose ved siden av, som dere ser. Og det tar under 5-10 minutter å rigge klart, så her er alt klart for å ta imot første pasient.